Hallo og velkommen til min flotte tomt med mitt halvferdige hus, som ser litt ymse ut. Jeg er på Lagunen-serveren. Vi har fått en ny verden, tenkte jeg å si, med nytt spawn, som jeg så vidt ser fra tomta mi, fordi at jeg har vært så lat at jeg bare har sprunget rett ut for spawn og laget meg en tomt. Som den førre serveren så heter tomta mi Forfatterhula. Jeg har laget noen midlertidige butikker, bare for å prøve å tjene litt penger. Her. Det er ærlig talt ganske koselig inn i huset mitt, da, må jeg si. Jeg liker den her lille sengkroken og sånn. Oppå her så har jeg en liten hems, hvor jeg kan sette og skrive og se på kartet mitt. Og så har jeg et koppertak, som sakte, men sikkert begynner å bli grønt. Så det er jo koselig. Så ja, jeg tenkte jeg skulle vise dere spån og bare sånn kort mi-tomt. Det har ikke skjedd så mye på mi-tomt da. Den serveren her, gud, er bare et par dager gammel. Men der er jeg med et lite pen bru jeg har laget. Så jeg vet ikke, det blir sikkert bedre etter hvert. Jeg har også gullerøtter. Nå skjønner jeg, gullerøtteren har angrepet tomta mi. Så jeg prøver febrilsk å ete dem opp, før de gjør noe skade. Så for så vidt, jeg trenger ikke å springe til spån. Jeg kan bare ta flashbån. Oh my god, det er jo utrolig! Hvem skulle ha trodd? Så her, jeg kan også gå i game mode, nå hvor jeg skal vise dere. Det blir litt enklere for meg. Der er han chattingen. Jeg ser deg. Jeg vet hva du gjør. Du ser og ser på fiskene. Ah. Det er forsvant her. Så her er spån da. Her har vi et flott fyrtårn. Selvfølgelig blir det natt når jeg skal vise dere da. Men ja. Her har vi en liten sånn, hva man kan kalle det? Havn, på noen vis. Så litt hus og sånn der. Lekeplass. Den var for så vidt på førre spån også. Det vi har tatt og gjort er at vi har flyttet over noen hus fra den gamle serveren og forandret dem litt. Sånn at de passer litt bedre. Det her huset også. Tror jeg var på den førre serveren. Men her ser dere. Det er litt sånn der sånn tropisk, sånn typ sånn gresk stil over ting. Det er i alle fall det vi prøvde på. Her har vi Handelsgate. Og mitt favorittbygg. Eller jeg har to favorittbygg her. Her har vi Adventure Guilden. Her kan du få questa. To har en Arthur, og så en oppe i kjelleren. Oppe i kjelleren. Oppe i loftet. Hallo. Men her. Hedda småkaker. Oh my god. Se på det her. Åh. Oh. Namn ser jeg bare. Så borte en igjen her. Her har vi rådhuset. Her har vi en anleggsplass. Dere ser, det er ikke helt ferdig bygd her. Her er kjøpesenteret. Og fra den gamle spån. Men det var så fint at vi fant ut at vi ville beholde den. Her blir det spillerbutikker inn etter hvert. Det er ikke helt fullført enda, men det blir. Og her har vi en arena hvor dere ikke kan drepe hverandre, men hvor dere kan kjempe om å få tak i sauer. Jeg har prøvd det. Jeg raged litt, fordi jeg var ikke på flink. Men det var ganske artig. Så ja, kirka fra gamle spån, tenkte jeg å si. Vi har byttet ut taket da, så det er koppertak i stedet. Siden det var liksom nytt nå da. Så ja, det er vel egentlig bare det. Jo, her borte er det en sånn liten sånn. Liten plass, da. Det er et hus helt borti der, også. Nå ble det nysgjerrig. For her er jo landsby. Det skjønner jeg. Men hva er det her? Det er borti tomta mi.
For man ser den liksom ifra spåen nå. Så jeg har litt press på meg til å faktisk bygge pent. Men denne plassen, jeg tenkte jeg var liksom det dere, men det var det ikke. Det var en sånn egen liten plass. Spennende. Interessant. Er det en ny type village, tenkte jeg å si, eller er det noe vi har bygd? For jeg vet ærlig talt ikke, jeg tror kanskje det er en village. Jeg tror kanskje det. Men ja. Det er vel egentlig bare det jeg har å vise. Kanskje skal gå og like meg også? Nei, ok. Det har vært for sent. Greit. Men ellers da, på den serveren her, så jeg må vise dere. Vi har også minigames, annet enn det der hvor du kan stjæle sauer. Vi har nemlig en hub her, hvor du kan fære til nedder, først og fremst. Det er jo viktig. Men så har vi landsbyforsvar, hvor du rett og slett skal beskytte villagere fra masse zombier, og så kommer de i pulje. Det blir bare vanskeligere og vanskeligere. Det er ganske artig. Her har vi også mordmysteriet. Med tre forskjellige baner. Det er tre forskjellige baner til dem her også. Så de er coolt. Her er oververden. Oh, jeg er faktisk på topplista. Det er et land som heter Gok. Så det er jo fint. Veldig, veldig fint. Så, ja. Det er en veldig fin hub vi har også, da. Det må jeg si. Ellers, jo, jeg kan jo vise dere nedderportalen da. Fordi den er også stilig. Ikke den her da, den er liksom, vet du? Ser ut som den driver å ekspandere. Det er ikke så bra. Men ja. Se på den her. Er ikke den kul? Så vet ikke jeg. Tenkte liksom... Jeg vet ikke helt. Jeg har ikke ord. Den er så stilig. Jeg elsker den. Så ja. Jeg vet ikke. Hvis dere har lyst til å komme inn på denne serveren her, så heter den lagunserver.no. Og jeg, selv om jeg er litt biased i og med at jeg er eier på denne serveren, så vil jeg anbefale den. Og vi har en liten spillebase, og det er trivelige folk. Og det er en trivelig server. Så jeg vil anbefale den på den varmeste. På den varmeste? På det varmeste. Så ja, takk for at dere så på, og så snakkes vi i neste video. Ha det bra!